Velkommen tilbake til den magiske øya. Mitt navn er Norvin, og i dag så skal vi ta og lage en tavle på ting vi trenger og må gjøre inne på den magiske øya. Som dere sikkert ser, så har jeg også laget en liten ny oval her for å ta og doble produksjonen av hvete og mat. Så jeg har også laget mer mat, og i achievement så har jeg kommet helt greit, og ja, jeg kommer i alle fall en god del. Så vet du, først og fremst så skal jeg altså og pare de her søvene her, så jeg får enda mer søva. Jeg skal ta og pare kyllingene. Skal vi se hvor mange kyllinger er det egentlig nå? Vi har faktisk akkurat 6 kyllinger. Det er strålende. Kom hit nå, kom hit nå. Ja, der ja. Skal vi se, skal alt sammen få frø. Og så har vi griser, da trenger vi gullrøtter for å pare. Esla er jeg veldig usikker på. Vet du hvordan du parer et esel, eller hvordan du parer to esla? Ta gjerne og kommenter det i kommentarfeltet. Og så skal vi ta selvfølgelig våre kjære kua og pare dem så vi får enda mer av det. Så yes, som sagt, i introen så skal vi ta og lage en liten tavle over ting vi trenger å gjøre, for vi har en sånn fantastisk bok her som heter Goals, som er laget av KGCAD. Og her har vi en del lista på ting vi trenger å gjøre. Jeg skal foreta og sette inn en del mer ting vi trenger å gjøre, for det her er veldig lite, og vi må gjøre mer og mer ting hele tiden. Så det jeg tenkte å gjøre, det er at nå har vi en så flott og fin farm her akkurat nå, og jeg tenker jeg skal lage en liten vei som skal gå her. Vi skal i alle fall lage en del hus sånn, men tavla tenkte jeg å ha akkurat hvor vi står her. Her tenkte jeg å ha tavla mi. Men her så selvfølgelig så er jo den her søvefarmen her i veia, så vi må ta og flytte den, og kyllingfarmen, vi må ta og flytte den litt lenger bort. Jeg er litt usikker på hvor akkurat vi skal ta flytten, men hvis jeg tar og smekker opp litt flere, hvis jeg tar og lager noe mer fences her nå, og en del fence gates, så tror jeg nok vi skal klare det der. Så hvis jeg tar og lager, hvis jeg tar noe i stedet for, så kan jeg ta og gjøre sånn her. Lage en liten vei, sånn at søvann kan gå. Jeg må gå hit, 1, 2, 3, og så 4. Der, sånn. Og så mangler jeg 2 stykker det. Skal vi se, da tar jeg og bruker wood planks. 1, og så 2. Der, vet du. Så bra. For da kan jeg ta og flytte søvann, vet du. Så da trenger jeg å gå tilbake og hente litt mer hvete. Har faktisk 3 stacks også, det er faktisk en stack med brød. Skal vi se, hvis de alle sammen har lyst til å komme etter meg. Skal vi se, sånn, åpner bare opp, så kommer dere. Kom igjen da, kom igjen da, søva. Kom igjen da. Ja, dere har ingenting å vente på. Dere må komme dere hit. Dere skal inn her, dere skal til en ny innhemning. Kom da, kom da. Skal jeg flytte dere alle sammen, eller skal jeg bevege dere? Kom da, sånn ja, kom da, kom da. Der ja, kjempebra, det her går jo strålende. Det her går jo strålende. Kom da, kom da. Vi har i hvert fall 2 nå, 2 er inn. Fantastisk. Skal vi se, da kan dere få lov til å være inn der. Mens jeg setter opp den dit, eller den her. Og da har vi... Ok, vet du, jeg tar og gjør det. Jeg orker ikke å ta dem siste, så derfor tar jeg og tar livet på reservene her. Beklager. Jeg må bare ta livet på dem. I'm sorry. I'm so sorry. Og da, kyllingene, da er deres tur, så da skal jeg ta og åpne folket her nå. Så skal jeg ta og samle eggene deres, så jeg får omelett i morgen. Så da kan dere komme til, kom her da, se her ja, supert, nå kommer jo alle sammen, de her lyder, vet du, de her er mye mer lydere enn søvann, de her, det gikk jo superfort, vet du, når jeg tar med kyllingene nå. Sånn, skal vi se, dere trenger ikke å se på meg hele tiden, det er litt creepy. Ok, sånn, sette opp en fence der, og en fence der, og da har vi gjort det. Og da ser altså solen ned, så da kan vi ta og legge oss i senga også. Så vi brukte faktisk en del tid på det her også, men det går veldig, veldig fint. Og da har vi ryddet opp de to innhengningene der, så derfor har vi god plass til den tavla våre. Så jeg skal ta og hente litt mer wood der nå, som jeg selvfølgelig ikke har. Så derfor må jeg ta og hugge ned en del trær. Jeg trenger også faktisk den her mørke, ikke den supermørke wooden, men jeg trenger den som er ganske mørk. Så det jeg skal bruke vanlig OA-kod til, altså woodplanksa her, eller ikke woodplanksa, men OA-koden her, den skal jeg bruke til framinga, altså det som kommer rundt, og så skal jeg bruke de mørke woodene til innmaten. Så da har jeg samlet en del wood, jeg fikk faktisk 52 oak wood, den hele lille farmen der. Jeg fikk 16 spruce wood, jeg tok ikke med meg en sapling, det glemte jeg. Og så fant jeg en rose bush, jeg fant white tulip, og så fant jeg poppy. 3 veldig, veldig fine blomster som jeg kommer til å lage flere av. Ok, så skal jeg ta og lage litt mer spruce, så skal jeg ta og lage spruce wood, den er mørke wooden. Og så skal jeg ta og lage framinga først. Så skal vi se her nå, hvis jeg
forestiller meg at det her nå, i midten, så må jeg vel ha tavla mi her. Så jeg plasserer spruce wood her nå. Tre. Her blir toppen. Toppers. Sånn. Og da tror jeg det skal bra. 1, 2, 3, 4. Sånn. Og så skal den være 3 her nå. 3, og så 4. 1, 2, 3. Skal vi se om det blir riktig. Den blir sånn. De hemmevekk. 1, 2, 3. Og så blir det en fjerde ut dit, så det blir for så vidt riktig. Dit. Der. Det har vært eksamen ødelagt også. Tar altså å lage en ny i full hast her nå. Og så fjerner jeg blokkene som jeg ikke skal ha her. Jeg var nesten riktig det jeg satt opp der innmaten her da, med det her mørke wooden. Jeg var nesten. Det var veldig nærme. Sånn, og så, ja. Jeg kjenner ganske bra at den er kanskje litt stor, hvis du spør meg. Den er faktisk veldig, veldig stor. Men jo større, jo bedre. Nei, jeg kan ikke lage en alt for svær, jeg kan ikke ta oss og gjøre det. Det blir katastrofe. Det blir virkelig katastrofe hvis jeg tar oss og gjør det. Men det samme på begge siden, og da gjenstår det bare å fjerne det her. Så tenker jeg kanskje å ha noen stairs ut på siden her. Skal vi se, så kan jeg faktisk ta og lage det, eller har jeg det? Det har jeg ikke. Da kan jeg ta og lage det her nå. Fire stykker. 1, 2, og... Kom igjen da. 3 og 4. Nei, feil plassert. Nei, nei, nei. Og der. Supert, da har jeg fått laget tavla her. Jeg kan dekorere den mye bedre enn dere her, men jeg har veldig lite med ressurser for å dekorere den, så derfor tar jeg bare sånn her som unfinished. Jeg skal selvfølgelig sette opp, eller det kan jeg faktisk ta og gjøre nå. Enkelt og greit. Skal vi se her nå, hvis jeg bare tar og henter litt mer stairs her nå. Der, og der. Så det er så enkelt for meg å bare ta og gjøre sånn her. Kanskje ikke to høy, det var kanskje litt annet. Mye. Men der, der, sånn, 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 stairs, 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 der, og så er det selvfølgelig mer å dekorere etter hvert. Jeg kan selvfølgelig ta og bruke cobblestone på der, men vet du, vi tar det siden, nå må bare fokusere på denne lista vi skal ta og lage. Så vi trenger mer skilt, for skilt må vi selvfølgelig ha. Så vi har en del goals, selvfølgelig. Da setter jeg her, den magiske øya. Utfordringer. Den første utfordringen, det er å bygge et shelter. Det vil da si bygge et hus. Det kan jeg ta og skrive på her nå. En. Bygg et hus. Enkelt og rett. Nummer to er å finne diamant. To. Jeg skriver finn diamanter. Diamanter. Så jeg vil ikke bare finne en diamant, men jeg vil finne flere. Og så er det craft, jeg vet ikke hva det er på norsk, lag tre kullblokker. Enkelt og greit. Finn the cursed dungeon. Finn den magiske hula. Finn den magiske hulen. Nummer fem er find the pumpkin man's hideout. Finn gjemmestedet. Finn gjemmestedet til Greskar. Finn gjemmestedet. Vi skriver bare finn gjemmestedet. Gjemmestedet. Finn det hemmelige biblioteket. Finn hemmelig bibliotek. Er det sånn det skrives? Bibliotek. Er det sånn det skrives? Jeg husker ikke hvordan bibliotek skriver seg. Bibliotek. Ja, det skriver jeg sikkert sånn, jeg husker ikke. Make a full set of iron or diamond armor. En av diamond, ok. Da tar vi og skriver lag full diamantrustning og verktøy. Diamantrustning, lag full diamantrustning. Lag full diamantverktøy. Lag enchantment table. Og så skal det være 10 her. Lag automatisk farms. Det blir litt norsk-engelsk, men det tror jeg fungerer.
Skal vi se, vi har laget enchantment table, lag automatisk farms. Vi trenger, hva mer trenger vi å gjøre da? Lag undergrunnsbase. Trenger en liten base for når vi er under bakken. Vi trenger å lage enda mer, vi trenger å lage flere hus, vi trenger å lage, skal vi se, hva mer trenger vi egentlig å lage? Hva mer trenger vi egentlig å lage på magisk sida? Vet du, det skal dere få lov til å hjelpe meg med å skrive. Og det kan du gjøre ved å skrive i kommentarfeltet på hva jeg skal ta og gjøre. Så det jeg skal ta og gjøre nå, jeg skal ta og gjøre om det her til wood, og så skal jeg ta og gjøre om til kista. Sette bare oppå her, og så fyller jeg inn det som er inne her nå. Og ja, selvfølgelig, nå husker jeg på en ting til. Så må dere hjelpe meg med å komme på ideer på hva vi skal gjøre på magiske øya. 12. Hvordan skrives achievement? Achievements list n. Ok, supert. Da har vi i alle fall tre stykker til. Vi har plass til tre ideer til. Vi har sikkert plass til flere etter hvert her nå som det kommer, og utover. Så da må jeg si tusen hjertetak for at du så på episoden her av det magiske øya. Det var kjempeartig å lage en liten tavle her nå. Skal vi se, jeg fortsetter her kappa her, sånn at du ikke går den kjempefra. Det var veldig, veldig artig. Jeg håper i alle fall du likte episoden. Så det var kjempekult om du kunne vise støtte med å klikke igjen en tommel opp, gjerne og kommentere, gjerne abonner. Så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Linka, jeg mener brukernavn, det kjører du på skjermen akkurat nå, og linka dem finner du i beskrivelsen. Så ta gjerne og abonner hvis du ikke har gjort det fra før av, så snakkes vi i morgen med en ny video, og ha en riktig fin dag videre. Ok, ha det bra.